Denne filmen skal handle om hormonsystemet. Det dere ser her, det er hvordan de endokrine kjertlene er plassert i kroppen, og den aller, aller viktigste, det er hypofysen som sitter i hjernen. Og den har ansvar for produksjon av 8 ulike hormoner. Når vi beveger oss nedover, så kommer vi først til skjoldkjertelen på halsen. Vi går ned til binyrene, som er på toppen av hver nyre. Vi har pankreas, vi har øyer som lager insulin og glukagon. Vi har til slutt testiklene hos menn og eggstokker hos kvinner. Hypofysen er et ertestort organ på hjernens underside. Og den står i nær forbindelse med hypotalamus, som er her. Hypotalamus produserer 2 ulike hormoner, antidiuretisk hormon og oksytocin, og bruker da hypofysestilken her til å transportere hormonene ned til hypofysebaklappen. Og legg også merke til at synsnervekrysningen ligger rett foran denne hypofysestilken. Og dere ser også at hypofysen ligger godt beskyttet i denne gropa i skallebeinet. Denne hypofysestilken inneholder også blodårer og nervefibre. Nå skal vi gjennomgå hypofysens hormoner, og vi starter med baklappen. Hypotalamus lager altså antidiuretisk hormon og oksytocin, og bruker hypofysen som en transportvei. Så ADH, antidiuretisk hormon, skilles ut fra hypofysebaklappen, og det hormonet det virker på nyrene. Det andre hormonet fra baklappen det er oksytocin, som påvirker muskelsammentrekningen av livmor under fødsel, og også at melken kommer ut av brystkjertlene når barnet blir ammet. Når det gjelder forlappen, så starter vi med ACTH, adrenokortikotropthormon, som da skilles ut til binyrene, sånn at det produseres kortisol. Det er veksthormon, growth hormone, som påvirker muskel-skjelettsystemet og skaper vekst. Så har vi follikkelstimulerende hormon og luteiniserende hormon, som påvirker testikler til sædcelleproduksjon og testosteronproduksjon. Og på kvinner så er det de samme FS og LH som påvirker eggstokker. Og til slutt så har vi TSH som påvirker skjoldbruskkjertelen til å lage tyroksin. Og vi har prolaktin som lager morsmelken. Hvis vi starter med hypofyseforlappens 6 hormoner, så starter vi med veksthormon. Og som ordet sier, så stimulerer det vekst, både lengdevekst og også at muskler og skjelett vokser i bredde. Hvis et barn har for lite veksthormon, så vil det få en lav slutthøyde. Derfor er det veldig viktig å følge med på barns vekst. Og hvis dere ser dette barnet her, vil jo da på sine vekstkurver vise at det er for lite. Og hvis man da starter med veksthormon når barnet er 4-5 år gammelt, så vil slutthøyden bli bra. Hvis man da starter for sent med veksthormonbehandling, så ser dere at da vil dette barnet ikke nå sitt vekstpotensial og får en kortere slutthøyde. ACTH, adrenokortikotrophormon, det regulerer kortisolproduksjonen i binyrene. Binyrene sitter på toppen her, og kortisol lages i dette midtre området av barken. Og virkningen til kortisol er tredelt. Den har metaboliske virkninger. Den omdanner aminosyre til glukose, det vil si at blodsukkeret stiger. Det påvirker sirkulasjonen ved at det blir økt opptak av natrium og vann i nyrene. Da vil blodvolumet gå opp og blodtrykket gå opp. Og kortisol er jo også kjent for sine betennelsesdempende virkninger, og brukes jo derfor i alt fra kortisontabletter til kortison i astmasprayer og
kremer mot betennelse i huden, altså eksemer. TSH, tyroidastimulerende hormon, regulerer produksjonen av tyroksin i skjoldkjertlene her på halsen. Og effekten av tyroksin er å øke basal energiomsetning i alle kroppens celler. Hormonene er kjempeviktige for fosterutvikling og vekst i barneårene, og særlig viktig for utviklingen av hjernen. Så alle nyfødte screenes på TSH-verdien i blodet, for er TSH-verdien for lav, så må barnet få tyroksin resten av livet for å få en normal vekst og ikke minst utvikling av hjernen.